Jeg får prøve å få på nattsetet. I et nedlagt hønsehus i Stange Vestbygd er pensjonisten Trygve Tørud gløden opptatt av hobbyen sin. Sykler fra en annen tid. Da jeg ble pensjonist, så fikk jeg en vikarjobb på gjenvinningsstasjonen til Hias. Og da oppdaget jeg at folk kastet sykler, gamle sykler. Hevde dem i dynga, i metall. Så fikk jeg stoppe disse her, tak i noen av dem da, av og til. Og spurt, kan jeg heller få den? Å ja, vær så god, ta denne gamle dritten. Sånn har det vel begynt. Og så, jeg er jo selvlært, har jo aldri drevet med en sånn som før, men jeg synes det er fryktelig moro. Hva er det for en stas med sånne gamle vrak da, for å være litt slem? Altså, for det første så er det så, det viser seg når man har drevet med, litt med det, det er så god kvalitet på dem. De ble lagd på en mye bedre måte, tror jeg, enn dagens sykler. Og så synes jeg det er fryktelig artig å få liv i gamle ting. Og det viser seg jo at jeg har jo solgt en del av dem. Noen tar jeg vare på selv, og noen har jeg solgt. Og folk vil gjerne ha restaurerte gamle sykler. Det er stas. Ja, for jeg tenkte at det må være litt vanskelig å skaffe deler til sånne sykler. Ja da, det er det. Men vi har jo en i Oslo, den russen er ikke. Han har veldig, veldig mye. Han sier selv at han har alt av deler fra 1880 til 1980. Jeg støvsuger markedet og prøver å få tak i dem og selge dem. Gjør dem i stand og selge dem. Det er unge damer på Grünerløkka i Oslo er veldig opptatt av å ha sånne. Hvor mange sykler har du egentlig nå? Nei, det vet jeg da ikke helt da, men her står det vel 6-7 stykker, og så er det 4-5 ut på gårdsplassen, og så står det vel 20 borti her, 15-20. Noen, altså den som står her, skal bli stassykler. Hender det at du tar en søndagstur på en av de gamle syklene? Absolutt, stadig vekk. Kjører ut, ikke bare søndag, kjører ned i byen, og da stopper gamle gubber og lurer på dette her for noe. Ja. Da kjenner de seg at... Først vil Trygve vise oss denne flotte damesyklen Dovre fra 1935, laget av den legendariske sykkelprodusenten Bekkevold i Bekkelag i Stange. Setet er hardt og fast i fjæringen og kanskje ikke særlig behagelig for syklistens bakdel, og bagasjebrettet laget av plater. Der kunne nok kjæresten sitte komfortabelt mens han ventet på en stopp. Og se her du, her kommer Trygves barnebarn Vebjørn på en god og gammel visergudssykkel fra 1940. Kurven på denne startsyklen kunne nok ligge mange godbiter når visergudden syklet rundt til sine mange kunder. Og se på hjulene, et lite foran og et stort bak, nesten som et barnebarn av den velkjente Veltepetter. Og når varene skulle frem på kveldsdy, var nok lykten god å ha. Her kommer Vebjørn feine på en DBS fra 1941. Dass bak setet kalte vi den i gamle dager. Du verden så vågal vi var på den tiden. Det lange og spisse setet sørget nok for at baken var ganske fornøyd etter sykkelturen. Og med verktøytasken var man alltid på den sikre siden. Til slutt kommer Trygve kjørende på selveste diamanten i samlingen, en diamant fra rundt 1925, og selv hesten lar seg imponere. Syklen har utvidet skjerm for å hindre sølesprut og klossbremser, og kjedekassen har nok hindret mange dressbuks i havnen i den oljete kjeden. Du verden for en staselig sykkel. En spesiell dekk på? Ja, han har en dimensjon som ikke finnes lenger. Det er ikke så godt å se det uten videre, men de er litt smalere enn vanlig dekk. Jeg ville ha original størrelse på dekket. Dette har med, ja, for å få dem på plass på felgen. Fikk ikke tak i Norge, så jeg slo inn dimensjonen på Google. Så jeg brukte en hel kveld på å rote og lese på Google, og så fant jeg faktisk et firma i Australia. Og det var... Klikke på det, så kom dekket opp med bilde og riktig dimensjon øyeblikkelig. Så jeg har kjøpt to slanger og to dekk fra Australia til denne her. Denne sykkelen har en litt spesiell historie. Ja, det hadde vært tatt opp en deler av en Bør Børsson-film på 50-tallet, tror jeg, i Snertingdalen. Og der hadde som en del av filmen, så hadde lensmannen kommet på besøk. Lensmann O.G. Hansen hadde kommet syklende til Bør Børsson
på den her, sånn som den er nå, kom hjem for å forkynne forliksklage. Så den har vært på film før. Kunne du tenke deg å kjøpe en ny og moderne sykkel med 21 gir og demping og hele pakka? Ja, hvis du lover ikke å si det til noen, så jeg har det. Ja, jeg har det. Helt ny.